Det er meg. En person som har vært hasjrøyker i mange år. Og dette er datteren min. Har en ikke penger, så må en få lånt penger for å handle mat, få gjort rent, for å holde det noenlunde skjebelig, for at det skal være et barn i hus. Av og til så var ikke det så lett heller å ta på sparket. Hasjen blir det som kommer imellom meg selv og det livet jeg egentlig ønsker å leve. Så da stiller du deg litt på siden, sånn at det blir en liten skillevegg imellom, for at ikke hun skal bli så kjent med deg at du kommer til å såre henne.